for Venstre har skrevet et utkast til nytt partiprogram som de skal gå til valg på neste år. Og Terje Breivik, nestleder i Venstre, velkommen til Politisk kvarter. Takk. Først, du har jo lansert en rekke lekkasjer fra dette nye programmet på Facebook. Er det den nye veien å presentere programmet? Jeg har nok en rådgiver som er veldig bestemte på at du må vettes da jeg så på Facebook for å treffe velgere. Så nå er jeg omsider på Facebook med eie siden. Og de som følger med på den får stadig vekk nye gode informasjon om norsk politikk, og ikke minst Venstre sin politikk. Og da får de informasjon om blant annet at dere ikke lenger har lyst til å kutte formuesskatten. Det er i så fall en feil informasjon. Vi i programkomiteen er entydige på at formuesskatten må ytterligere ned. Men den skal ikke fjernes? Vi har gått vekk fra målsetningen om at det på sikt skal helt vekk. Men ellers så stender vi jo på akkurat samme standpunktet som i dag. Av omsyn til norsk næringsliv, ikke minst norske eiere, at formuesskatten må ytterligere reduseres, mer enn det som jeg og Flåtten i fellesskap har fått til i denne perioden. Og Venstre sin modell, det er for å treffe næringslivet sitt behov, og ha et stort bondfradrag kombinert med en større skatterabatt på aksjer. Ja, stort bondfradrag. Det er jo det alle lurer på, for de vet jo sånn cirka hvor mye formue de har. Ja, vi snakker jo om et bondfradrag opp i titals millioner-klassen, sånn at du treffer... Ti eller titals? Titals. Titals. Ja da. Så dette er ikke noe, det er en formuesskatt som ikke kommer til å ramme så veldig mange etter hvert? Han treffer veldig godt det som er det store problemet for norske eiere, nemlig at de må betale skatt på i formue uavhengig av bedriftet sitt resultat. Samtidig som med et høyt bondfradrag, så behelder du det som er viktig i denne sammenhengen, og en sosial profil. Altså de rikeste av de rike må fremleis betale formuesskatt. For å snakke om litt mer, sånn at dette er jo et program som er altomfattende. Skatt og avgifter er jo et av de sentrale verktøyene vi bruker for å løse de store samfunnsproblemene, klimaproblemet, næringsutvikling, som vi nå er inne på, altså omstillingsbehovet og grønne skifte, og ikke minst gi alle like muligheter, altså sosial utjevning, mer til de som trenger det mest. Og der har dere jo igjen, altså dere har et tiltak for mer utjevning også, og dere vil jo gjeninnføre arveavgiften. Ja, eller vi vil ha en utgreying på om det er mulighet å få en arveavgift uten å ha de samme ulempene som den gamle arveavgiften unektelig hadde, som vi har bidraget til å avskaffe i denne perioden, altså gjøre det veldig vanskelig med generasjonsskifte i næringslivet, og påføre unge som arver en familieeiendom i hytta til dømes store problem. Så det er jo en av de spennende debattene vi nå skal ha, for å se om det er mulighet til å få i form for arveavgift som bidrager til sosial utjevning uten å ha ulempe for næringslivet, for unge som arver familieeiendommer med stor verdi for dem. Flåtten, er dette lyden av fremtidig samarbeid? Ja, Venstre er generelt lyden av fremtidig samarbeid alltid, og gjeninnføre arveavgift. Men formuesskatt, fortsatt formuesskatt, gjeninnføre arveavgift? Ja, akkurat disse to områdene ser jeg at vi har noe uenighet om, men i et fremtidig samarbeid så skal det lages en ny regjeringserklæring. Det greide vi godt sist, og mot mange spådommer så har dette vart, og det har faktisk vart godt, så jeg er ikke så veldig bekymret for dette, selv om dette ikke er noe primære ønsker fra Høyre selvfølgelig, det skjønner jo alle. Du regner med at dette får sablet ned? Ja, nå snakker Terje Breivik om en utgreying av arveavgiften. Det høres unødvendig ut for mitt vedkommende, og så snakker han om nyansering på formuesskatten. Formuesskatten er uheldig, det er jeg enig med Breivik om, og der finner vi helt sikkert gode løsninger. Til slutt, når vedtar dere programmet? Dette er jo et første utkast som er lagt frem i dag, som nå skal til brei handsame i organisasjonen, og så vet jeg ikke partiet det endelige programmet på landsmøtet i april 2017. Takk til Terje Breivik, Svein Flåtten, og leder for Politisk kvarter i dag var Trond Lydersen.